New Holland har nå kommet med fullt redskapsprogram. Her har vi New Holland plog. Følg med hvor fint den går. New Holland plog er produsert på Øvrum bruk i Øvrum i Sverige, som har en lang, lang tradisjon med produksjon av ploger. Plogprogrammet til New Holland har et stort utvalg. Vi har faste ploger, enkle vendeploger uten steinutløsere. Vi har med steinutløsere. Vi har 3 og 4 og 5 skjærs vendeploger som er trepunktsmontert. Og vi har semi-vendeploger helt opp til 12 skjær. I Norge har vi valgt å kjøre treskjærs fast plog og varioplog. Den faste plogen, den har da også muligheten til å forandre forberedende 14, 16 og 18 tommer, men det må man gjøre manuelt ved å flytte boltene i hver plogås. Plogkroppen til New Holland, så har vi flere alternative veltefjøler. I Norge har vi valgt å ta den som heter XLD, som bryter pløya veldig fint over og lager en tett og fin pløye. Samtidig så åpner den opp til en brei får, hvor vi kan bruke helt opp til 710 dekk på traktoren. Den er også utformet slik at den har meget liten motstand når vi kjører, sånn at dieselforbruket på traktoren også er meget lavt. Plogkroppen til New Holland er festet til ramma med smørbare bøssinger på de varioplogene vi har, som går fra 12 til 22 tommer. Hver eneste plass så er det smørenippel, som gjør at slitasjen blir meget liten. I tillegg til det, når vi vender en varioplog, så har vi en utredningssylinder som vipper plogen over slik at dybdehjulet ikke går ned i, og man trenger ikke å kjøre den inn til 12 tommer for å snu en 4 eller 5 skjærs vendeplog. Det gjør at du sparer slitasjen på hver innfestning mot kroppen. New Holland plog har et unikt steinutløsersystem som er hydraulisk, hvor man kan stille trykket på et akkumulator. Vi har akkumulator på hver plogkropp. Vi kan regulere trykket på et manometer, så hvis man har meget steinrik jord, kan man slippe av trykket, og har man stiv jord, hvor man trenger høyere trykk, så kan vi kjøre opp trykket hydraulisk. Det som er litt særegent med denne plogen, er at vi kan stenge av første plogkropp, fordi at vi ofte ønsker å ha et høyere trykk på første får, siden den har større jordmengde å jobbe med. Steinutløsere på rulleskjær er også standard på de plogene her. Hvert eneste rulleskjær har en mekanisk steinutløser. Du kan også få plogen levert med rulleskjær på hver ås, og da vil også det være steinutløser på hver eneste rulleskjær. På New Holland-plogen har vi også et dybdehjulsystem som gjør at dybdehjulet faller veldig rolig og fint ned. Det er et nytt system hvor det sitter en hydraulisk sylinder som er fullt med olje, som har ingen justering, men uansett vil hjulet falle naturlig fint ned. Den er helt vedlikeholdsfri og kun fylt med olje. Og river du av den slangen, så er det bare å sette på en ny slange, fylle sylinderen med olje, og alt er i orden. Vi i AK Maskiner har New Holland-ploger på lager, klare til levering. Det finnes også demoploger rundt på de forskjellige avdelingene. Kontakt i nærmeste avdeling og få et kjempetilbud på en New Holland-plog. Du vil garantert bli fornøyd.